Det kom en svensk emissär med motorbåt till Mösingvär. Samla mycket folk på ett möte ute där. Campingbordet alltid, alltid ringte fjärr och sten. Monterade den tvärs över vägen. Bilen samlades lätt, folk var helt besatt. Emissären beregnade det nöje. Han ville snu folkets vrede till hornmusik och glädje. Och få dem till att hoppa i höje. Ja, här öppnas pärleporten. Så att du får släppa in. Han barn vann å drikke, men vann det har vi ikke. Så vi ga ned brennig spesial i gave. Den drakk en på et blunk, det var ikke alt en klunk. Den kastet flaskepanten ut i havet. Han hoppet opp i alt i ringen, blæst opp alle ringen. Og holdt den over hodet sitt og sång. Hellig, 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 andre som forskjellig. Mens den slo på sin jesisk gong gong. Ja, her øppner perle perlen. Så at du får seppe. Men da han skal prek, da begynte sau å brek. Og Mausingværingen de snur seg dit. Det fortapte får, brek av djupet står. I sjæl og så det vart et evig slit. Emis her var stram og sa sjåkustlam. Sår er i vinda som forpinna. Han skrett av garn bort etter som en annen engelsetter. Og jogg og søvn igjennom grinna. Jo, her skrett perle perlpen. Så at du får slippe inn. Folk sprang helt forstyrret gjennom beitmarska. Og myra ble søkt blaut og bandet så svor. Nei, skal nå herre paradiset være på herre vis. Er det bedre her i helvete vi bor. Som en bølingorm med oksa tok vi emissæren i buksa. Og hiva han ut i havet som en fjør. Oi! Står du i en stoggå på kalde vinterdoggå. Og lytter på Atlanteren kan du høre. Ja, herre.